André, det her må være bittert. Ja, selvfølgelig. Vi møter jo et lag som har vært uten midtrand før. Du ser at de har, at det føles kanskje ut som de har lite gir inne, men når de ikke har det gir inne akkurat i dag, så er vi jo fullt på øyde, og vi styrer jo det meste av matchen. Og så er det vel sånn typisk sånn, når vi skal lære oss å spille på den nivåen, at vi brenner en gigasjanse selv, og så smelter det til andre enn rett etterpå. Så det er jo litt sånn det normale i startfasen. Det tok 80 minutter før de skapte den første store sjansen. Ja, de skapte nesten ingenting. Men ikke sånn de lå og ventet litt på kontringer uten at de klarte å utnytte det, for vi mistet ballen sjeldent i dårlige posisjoner for vår egen del. Men det hjelper jo veldig lite at vi spiller og gjør mye bra. Vi taper 1-0, og det er det som står i store bøkene. Men hva tar den med seg allikevel? Jeg synes vi skal ta med oss at vi har tydeligvis vist det laget vi møter i dag at vi kan by på noe, for jeg tviler på at de hadde kommet og lagt seg lavt hvis de hadde trodd at vi bare var søppel og dårlig fotballspiller. Så det jeg tror vi skal ta med oss, det bør gi oss selvtillit, og så skal vi ta med oss at vi tør å spille ut Dnipro i store deler av kampen, både bakfra og sentralt i banen. Så det er mye å ta med seg, men vi får dessverre ikke noe mål i målprotokollen, og de får ett, og da tapper.